Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 3 og skal se på regneregler for varians. Vi ser altså på varians og ser på to tilfeller, nemlig i det ene tilfellet så ser vi på en stokastisk variabel og regner og ser på variansreglene for tilfellene vi har kun en variabel, x, og to stokastiske variabler, vi kaller dem ofte da x og y, og ser på hva slags varianseregler som gjelder i det tilfellet. Men vi starter altså her og ser på en variabel først. Så vi ser da prøve å summere opp regnereglene for varians, og dere ser at øverst her så har jeg nå skrevet opp definisjonen av varians. Og jeg skriver opp definisjonen av varians, da vi har her altså en stokastisk variabel. I det diskrete tilfellet så har vi et eksplisitt uttrykk for variansen i det diskrete tilfellet som ser slik ut. Og i det kontinuerlige tilfellet så har vi et eksplisitt uttrykk for variansen som ser slik ut. Det er greit å ha disse i bakhodet når vi ser på følgende regler. La A være et reelt tall, altså en konstant. Da ser vi at variansen til en konstant er lik 0. Og la oss da for eksempel se på tallet A lik 37. Så hvis x-en, altså hvis vi ikke har en stokastisk, altså hvis vi har bare et konstant tall, og den der er da konstant lik A lik 37, da er altså forventninga til en til et konstant tall, det er fortsatt konstant, og konstanten lik selv. Så hvis x-en er lik A, i vårt tilfelle, så er altså forventninga av A, det er lik A. Så forventninga av 37 er 37. Og det er noe som vi har lært om tidligere for regnereglene for forventning. Og da ser vi at A minus A i andre, det er jo lik 0. Og da blir også den her lik 0. Det var det matematiske beviset som vi kan nesten se bare ved å se på den ligningen for det eksplisitte uttrykket for variansen. Men la oss bare tenke oss om for å få en intuisjon på hvorfor variansen til et konstant er 0. Jo, for en varians er på mål på usikkerheten på spredninga. Jo, men det er ikke noe spredning hvis vi ser på et konstant tall 37. Da er det 37 og ingenting annet. Og det er ikke noe usikkerhet eller noe spredning da. Derfor så er spredninga eller usikkerheten eller variasjon lik 0. Det er ingen variasjon. Så det er liksom den intuisjonen bak det. Neste er at hvis vi har x pluss et tall, så er det bare lik variansen selv. Og vi kan tenke på det sånn at variansen, det virker på x, sånn som det her. Variansen til x, sånn som dette, pluss a. Det er det variansen på den ene, blir det sånn som dette, var av x. Pluss variansen av den andre, variansen av A, sånn som dette, men den her har vi jo akkurat funnet ut var lik 0, slik at den blir borte, og vi står igjen bare med den der. Så det betyr også at variansen til en stokastisk variabel pluss et konstant er bare usikkerheten til den stokastiske variabelen x selv. Og det er også intuitivt slik jeg ser det, fordi at det eneste variasjonen eller usikkerheten her er jo representert i den stokastiske variabelen som har en usikkerhet. Men konstanten 37 har ikke noe usikkerhet. Så det x pluss a er bare et skift, kan vi si. Slik at variansen til en stokastisk variabel pluss en konstant er bare variansen til den stokastiske variabelen selv. Så ser vi her at hvis vi har variansen til en konstant a gang x i andre, så er det hvor a er andre utenfor. Og det er ikke så urimelig, for hvis vi har at a-en her, at x-en her blir a ganger x, altså det blir a ganger x i her, og så blir det her nå også a ganger e av x, eller vi kan skrive det sånn da, a, eller forventninga av a ganger x her nå. Det har vi satt inn, substituert x med a ganger x, sånn som dette, så det er bare en skalering. Jo, men på grunn av den i andre her nå, så får vi også i andre her. Så det er altså den der i andre saken her nå, som forklarer hvorfor at når vi har en konstant foran x-en, så kan vi sette konstanten utenfor, men i andre. Og det er fordi, som sagt, at når a-en er inne her,
Og inne her, altså vi skalerer, og inne her, så ser vi at den andre faktoren der, den kommer dit nå. Det er også en veldig god huskeregel, og matematiske beviser er jo bare å sette inn her, så følger det egentlig direkte. Det siste beviset er at variansen til x er samme som variansen til minus x. Men det ser vi også hvorfor, fordi at forventninga er også en lineær operasjon, og da ser vi at hvis det blir en minus der, og så en ekstra minus inn her, og så blir det i andre, da har vi noe som er negativt i andre, og det blir pluss. Så igjen da, så er det den der i andre her nå, som er forklaringa på den fjerde og siste regneregelen som vi har. Så der ser vi at vi har brukt altså definisjonen. Dette er en generell definisjon av varians, som er altså den samme som vi skrev opp her nå. Og den gjelder altså både i diskret tilfelle og i det kontinuerlige tilfellet, når vi har diskret og kontinuerlig. Men dette er altså den generelle definisjonen, helt uavhengig av om vi er diskret eller kontinuerlig. Så varians er altså forventninga av usikkerheten, altså differansen mellom stokastiske variabelen og forventninga, avviket. Forventninga av avviket i kvadrat. Så husk også at setninga at variansen til a ganger x til andre skaleringa er a i andre av grunner som nevnt, for det er den kvadreringa i definisjonen. Så la oss ta et lite bevis for akkurat det. Det er ikke så veldig mye bevis vi skal gjøre i det kurset her, men jeg vil bare vise dere likevel, fordi at det er bare 3-4 linjer. Og da ser dere, har dere vært med på et bevis et par ganger i livet, det tror jeg er veldig sunt. Variansetningen, da bruker vi variansetningene og regnereglene for forventningsverdi, som vi lærte om tidligere, og det her er variansetningen. Den bruker vi, som sier at variansen til x er altså forventning av x i andre ganger forventninger i andre. Og det er helt avgjørende at den i andre kvadreringen her skjer innenfor parentesene på det ene, og utenfor parentesene i det andre tilfellet i variansetningen. Så da bruker vi den, og da ser vi at da setter vi ax der, og ax der, og ax der. Med andre ord, alle plasser der det er x, erstatter vi nå med a ganger x. For det er det vi blir bedt om å vise i den regneregelen her nå. Og så må vi gjøre et par, starter vi med venstre side her, og så gjør vi et par regneregler, steg med regning, og så kommer vi og viser at vi får høyre side her til slutt, og da er beviset fullført. Det er på en måte strategien. Du starter med venstre side, gjør noe regninger, og så kommer vi på høyre side av ligningen ganske snart. Så da ser vi fra matematikken at vet vi at når det er parentes sånn som dette, så skal både x-en og a-en kvadreres. Og her nå, ser vi, det her vet vi at x-en kan da gå utenfor her nå. Det vet vi fra regnereglene for forventningsverdi. Det har vi lært om tidligere, så gamle regneregler og gamle setninger som vi har bevist før, kan vi bruke for å bevise nye ting. Og da vet vi på grunn av den i andre her nå, så blir det i andre der. Og da ser du at da har vi altså en felles faktor her, for den her kan vi da sette utenfor her nå. Og når vi gjør det, så ser vi at da har denne og denne en felles faktor, altså a i andre er lik felles faktor. Da ser dere at vi trenger de vi lærte også i matematikkurset. Og da ser vi at ja, men da tar vi og setter to karene der utenfor der nå, i den felles faktoren, og da må vi ha en parentes sånn som dette. Men da ser vi jo at den karen der, det er jo den vanlige variansen. Variansen var av eksterna uten noe av foran, bare med en sånn ren x. Og da har vi faktisk kommet til mål. Fordi at da er det her bare a i andre, og det der, denne karen her, altså at den her er lik denne karen her, det er jo da den vanlige definisjonen som vi hadde. Så da ser vi at vi har kommet til mål. Vi startet på venstre sida, gjorde tre linjer med regning og kom til høyre sida. Og da er vi ferdige, og det fullfører beviset vårt. Grunnen, som sagt, er at vi gjør dette her. Nå ser dere hvordan et typisk matematisk bevis er i vårt kurs. Det er veldig kort, og i dette tilfellet så har vi da en enkel strategi på å gjøre det. Starte med venstre side og komme frem til høyre side. Med å bruke kjente regneregler fra tidligere, det er lov.
Og i dette tilfellet så har vi brukt variantsetninga og regnereglene for forventningsverdi. Så la oss se på en ny setning, nemlig variansen til en sum av stokastiske variabler. Og det er litt mer komplisert. Den sier følgende at hvis vi har variansen til en sum, altså en lineær kombinasjon av x og y, a ganger x pluss b ganger y, så nå, folkens, går vi over til det litt forenkla sagt todimensjonale tilfellet, altså at vi har både en x og en y-variabel. Og de variablene vi snakker om her, er stokastisk, da. Stokastisk betyr da med tilfeldige variabler, som vi har definert i tidligere videoer. Da bare tar jeg og forteller hva den setninga sier. Den skal vi ikke bevise, men den sier da tar vi variansen til den ene alene, og variansen til den andre alene, pluss en såkalt korrelasjon mellom disse her to. Og legg merke til én ting. Her er koeffisienten som står foran x, og den går foran i andre. Men det skjønner vi, fordi at variansen til x er jo definert som avviket i andre. Her ser vi også at vi har b, og den kommer hit nå, og da blir det i andre. Men så ser vi også noe som er litt sånn ikke intuitivt, kanskje, at vi får et kryssledd her, a2a ganger b. Og da får vi her et uttrykk her nå som er korrelasjon, som vi skal se på seinere. Men dette her er altså en generell setning som gjør alltid. Alltid. For å skrive 'gjelder alltid'. Med 'alltid' så mener jeg at så lenge vi har to stokastiske variabler, så gjelder de om de er uavhengige eller ikke. Det er viktig å få med seg at denne liksom kan vi på en måte alltid bruke, og denne er en ganske komplisert setning. Så denne korrelasjonen her kaller vi også kovariansen til x og y. Så dette uttrykket her er noe vi skal se på senere i kurset. Det er altså denne karen her nå. Og dette her kalles som sagt da kovariansen, og vi skal se på det senere i kurset. Så her og nå skal vi bare slå oss til ro med at variansen til en lineær kombinasjon er den ene variansen til den ene pluss variansen til den andre pluss kovariansen mellom dem. Og så skal vi se litt nærmere på kovarians senere. Kovariansen skrives også kov på den måten her nå, så det kan hende at dere har sett den setninga her, ikke skrevet på denne måten, men bare kov til x, y, sånn som dette her. Og med det så mener vi da den forventningsverdien der til avviket mellom x ganger avviket til y, sånn som dette. Og det er tema i neste video. Så la oss ta setninga med summen, variansen til en sum av uavhengige stokastiske variabler. Så det er da, at hvis og dersom x og 2 er uavhengige, så nå har vi en forutsetning, da gjelder at variansen til en lineær kombinasjon er bare variansen til den ene alene pluss variansen til den andre alene. Og vi har ikke noe ekstraledd her nå med kovarians. Og det er poenget. Slik at hvis og dersom vi har uavhengighet, så forsvinner det leddet der nå. Og den setninga her er på, kan du si, på en måte lillebroren til han andre. La oss derfor se på variansen til en sum av stokastiske variabler, der vi har sett på både tilfellet når vi har avhengige variabler, og når vi har uavhengige variabler. Det er de to læresetningene vi har sett på nå. La oss ta de to læresetningene og ha begge på ett brett, og se på likheter og ulikheter. La oss se. Denne er den generelle storebroren. Her, la oss kalle denne generelle setninga, som gjelder alltid. Og så, den gjelder alltid. Og den sier at hvis vi har en variansen til en lineær kombinasjon, så er det gitt ved dette uttrykket her nå. Her har vi et Altså, dette er storebror. Så har vi ei spesielt Så er det på en måte en lillebror til den ovenfor. Lillebror, som sier at hvis og dersom x og y er uavhengig, så gjelder dette.
Og da ser vi at da kan vi se at det som er forskjellen her, at hvis de er uavhengige, så forsvinner det der. Altså, det her er lik null dersom uavhengig x og y, stokastiske variabler, er uavhengig. Hengige. Så er det uttrykket her, som vi også kaller kovariansen, lik null. Fordi at uavhengighet med stokastiske variabler er et ganske sterkt krav. Så det betyr at det spesialtilfellet er så viktig at det har faktisk fått en egen læresetning. Så egentlig så hadde vi greid oss bare med den der nå, og hadde egentlig bare trengt å ha storebroren, men den spesialtilfellet, i det tilfellet når x og y henger, slik at det der leddet forsvinner, det er så viktig at vi faktisk spanderer på oss og formulerer det som en egen læresetning. Men du ser at det er samme greia, for du ser at dette og dette er jo samme uttrykket. Dette uttrykket her og det uttrykket her er jo det samme. Mens i det ene tilfellet, så har vi, hvis de er avhengige, så får vi et bidrag herifra som ikke er null. Men hvis de er uavhengige, så blir det ikke noe ekstra bidrag der nå. Da blir det bare det ene pluss det andre, og ikke noe mer. Så det er poenget med disse to læresetningene her nå. Dette var litt abstrakt, men vi skal prøve å bruke dem i eksempel nå, som gjør at det blir litt mindre abstrakt og litt mer konkret. Vi går da og ser på et eksempel om gevinster på aksjer, altså et eksempel hentet fra økonomiens verden. La oss anta at vi skal investere i 10 000 aksjer, men vil distribuere og fordele det på tre forskjellige selskap. Vi har da 10 000 aksjer, men en brøkdel av de aksjene ønsker vi å investere i selskap A, for eksempel Equinor. En brøkdel B av de 100 000 aksjene ønsker vi å investere i et selskap B, la oss kalle det Sidrill. Og C gange N, andelen C, er da antall aksjer som vi ønsker å investere i selskap C, for eksempel Yara. Det vil da si at A pluss B pluss C er lik 1. Så det betyr at den A-en der, og den B-en der, og den C-en der, er den brøkdelen som vi ønsker å fordele. For eksempel så kan vi ha 0,2, altså 20%, 0,20 på den andre, vi kan ha 0,60 på den der, og da blir det her altså 0,20 på den tredje og siste. Det er en mulig fordeling, og det betyr at så lille A-en og lille B-en og lille C-en, det er da brøkdelen av det totale, og det må da summeres opp til 1. Så da definerer vi oss at x, det er da prisen på en aksje på selskap A om ett år. For det som er ofte interessant for økonomer, det er å finne ut hva aksjene er verdt i fremtiden. For eksempel om ett år. Hvor mye er Equinor-aksjene verdt om ett år, pris per aksje? Og da setter vi y, det er da pris per aksje for selskap B, Sidrill, om ett år. Og til slutt sett, som er prisen da på selskap C, Yara, om ett år. Så det er våre stokastiske variabler som har en forventningsverdi og som har en usikkerhet. Det er klart at prisen til aksjen om ett år har en viss usikkerhet i seg, og det er det her dreier seg om. Usikkerhet. Og det er et mål på usikkerhet, er varians. Og det er det som er temaet i denne videoen her. La oss anta bare at i dag så er prisen på aksjen for selskap A 100, prisen på aksjer på selskap B er 105, og prisen for selskap C er 135. Det er ting vi vet, så det er konstante verdier. Så det prisen er i dag, det er bare å sjekke. Man kan er om ett år. Det er det vi prøver å se på forventningsverdien om, og variansen om, og få minst mulig varians for å få minst mulig risiko. Det skal vi se litt på. Men, som sagt, prisen i dag på de respektive selskapene er som vist der, der og der. Forventet pris om ett år. La oss si at vi også vet at vi har en forventning om det. Og la oss si at det er bare oppgitt en oppgave her, og det kan du si til en viss grad er litt kontrollert, men det er for å i neste omgang fokusere på variansen,
og ikke på forventninger her nå. Så vi bare oppgir forventninger her, for det at temaet for det eksempelet her er varians. Og da er forventningsverdien at det er 90 kroner aksjen om ett år, og 125 kroner om ett år, og 180 kroner om ett år på det tredje og siste selskapet. Så igjen da, så er dette og dette ting som bare oppgitt i oppgaver som vi trenger for å kunne regne ut det vi faktisk skal spørre om i forbindelse med varians. Og da ser vi da at variansen til x, vi igjen da, så bare oppgir vi dette her for at ikke oppgaven skal bli for stor. Vi skal snart komme tilbake til hva slags størrelse vi faktisk skal regne ut når det gjelder varians. At usikkerheten på Equinor-aksja er 100, usikkerheten på Sidril-aksja er 200, og usikkerheten, altså variansen til Yara-aksja, er 600. Det er altså bare dette og dette og dette er bare oppgitt i oppgaven her nå. For at ikke oppgaven skal bli for stor, så det er på en måte inputen vår. Så begynner vi å spørre om det vi faktisk skal spørre om. Vis at fortjenesten F om ett år er gitt ved dette uttrykket her. Så det som er interessant for en økonom er jo fortjenesten. Så ok, fortjenesten da er gitt ved til en stokastisk variabel. Altså vi skal vise at det her er en stokastisk variabel. Og at den stokastiske variabelen for fortjenesten er gitt da ved x-ene, y-ene og z-ene pluss da, så andre parametrene, a, b og c pluss n, Nils, antall aksjer. Så det er forventninger som er gitt ved det uttrykket her som vi skal vise. Det er altså en visatt oppgave, så vi får oppgitt svaret, men vi skal forklare på hvorfor svaret blir som det blir. Løsning. Fortjeneste, det er det samme som fortjeneste F, det er antall aksjer ganger pris på aksjer om ett år. For det er det vi skal se på, hva fortjenesten er om ett år, om vi selger aksjene om ett år. Minus antall aksjer ganger prisen på aksjene i dag. Så det er klart at hvis vi får større pris om ett år enn prisen er i dag på aksjene, så går vi overskudd. Hvis prisen er mindre om ett år enn det prisen er i dag, så går vi i underskudd. Så derfor så skjønner vi at aksjene er prisen om ett år minus prisen i dag. Det er den fortjenesten vi har om ett år, om vi selger aksjene våre. Dermed så ser vi at fortjenesten F er da antall aksjer. Ja, men det er jo da N ganger A for den første. Gange prisen per aksje om ett år. Jo, men det var jo den stokastiske variabelen X vi definerte oss for selskap A, for det første selskapet. Tilsvarende ser vi antall aksjer her nå for selskap B, gange prisen på aksje om ett år for selskap B. Pluss antall aksjer vi har for det tredje og siste selskapet, N ganger C, gange prisen på aksjer på det tredje og siste selskapet, Yara, om ett år, som var den stokastiske variabelen vi kalte Z. Da har vi summert alle på en måte inntektene vi har hatt ved et eventuelt salg om ett år for alle de tre selskapene vi har, Equinor, Sidil og Yara. Så må vi huske på at vi må ha minus, det blir der, antall aksjer for selskap A ganger prisen på aksjer som aksjene, ganger prisen på aksjene sånn som prisen er i dag, nemlig 100 kroner, for det var oppgitt. Minus prisen, det er antall aksjer vi har da for selskap B, ganger prisen på det selskap B sin aksjepris i dag, som var oppgitt til 105 kroner. Minus antall aksjer for det tredje og siste selskapet, som er N ganger C, ganger prisen på aksjer i dag for det tredje og siste selskapet, som var 130 kroner. Da har vi
sagt at fortjeneste er da inntekt minus kostnad, så kostnaden kan du si er da den, eller fortjenesten da, er da fortjenesten er forskjellen da, mellom prisen i dag, og prisen om ett år og prisen i dag. Men da ser vi at vi har nesten, det uttrykket vårt er nesten det samme som det der, men ikke helt. Så det første vi ser her nå er at vi kan da ta og slå sammen følgende uttrykk. Så hvis vi ser at vi har NA her, og vi har NA der, ja, men da ser vi at det kan vi slå ut som en felles faktor her nå. Og da ser vi at det som står igjen da er en x minus 100. Så da ser vi at den der og den der blir altså en felles faktor, som er den felles faktoren. Og det som står igjen inni da er den x-en der, og den 100 der nå, som er denne. Tilsvarende har vi en felles faktor NB der nå, og NB der, det er en felles faktor, som vi setter ut en felles faktor der, og da ser vi at Y-en er denne som kommer dit, og 105 er den som kommer dit. Så da ser vi at vi har bare tatt ut noen felles faktor. Og selv om dette her er et kurs i statistikk og ikke matematikk, så den type algebra som vi nå gjør her med felles faktorer og samler sammen like ledd, løse opp parenteser kunne det også vært, det er den type matematiske operasjoner som vi forventer at dere kan fra matematikken, selv om dette her er ikke et statistikkurs. Så litt matematikk må vi kunne for å komme videre også i statistikken. Og til slutt, så gjør vi det tilsvarende, for vi har NC her og NC her som en felles faktor. Det er denne. Og så ser vi at vi har Z-en her, det er den. Og 130, det er den. Og da er vi ferdige, for da ser vi at dette uttrykket her, det er det samme som dette, og da er vi i mål. Så legg merke til det. En vis at oppgave, den er altså og vise at vi kan komme frem til det uttrykket her, men da kan vi ikke bare skrive opp uttrykket, for svaret er jo oppgitt i oppgaven, men vi må da vise på hvorfor f er gitt vekt sånn som dette, og gjør de to-tre stegene som trengs matematisk, for å komme frem til uttrykket vårt på den formen som det er oppgitt i oppgaven. Og det som er fordelen med sånne vise at oppgaven, er da at om du ikke får til den her, så får det ikke konsekvenser om noen følgefeil på dem, neste deloppgaven som vi nå skal gjøre på. For det som er veldig viktig å huske på, er at når vi har sånne vise oppgaver, så gjør vi det for at vi trenger dette resultatet her på de neste deloppgavene. Som sier at vis at den forventa fortjenesten E av F ved eventuelt salg om aksjene om ett år E. Forventningene da, altså E av dette der, for nå fant vi F-en i stad, men nå skal vi ta forventninga i expectation av den stokastiske variabelen. Og husk på det at det vi tar forventning av en stokastisk variabel, i dette tilfellet f for fortjenesten. Så her er det igjen en visatt oppgave. Og vi skal vise og komme frem til det uttrykket der, basert på tidligere resultat fra oppgave A, og da henviser også til læresetninga. Så la oss gå i gang. Løsning. Vi bruker altså resultatet fra tidligere deloppgave A, som sier at da er F-en gitt ved det uttrykket her. Jo, men da tar vi bare E av det uttrykket der, for vi skal ta bare E av den karen der. Så vi tar altså denne karen her og setter den inn dit nå. Jo, men da får vi altså så hele han her. Det eneste jeg har gjort nå er bare å sette inn det uttrykket her inn dit. Og bare det å sette inn det ene uttrykket inn i det andre sånn, for det er mye innsatt i matematikk og statistikk, da får vi ganske mye poeng. Så allerede her så har vi bare brukt resultatet fra forrige deloppgave, og bare satt det inn sånn, og da har vi en veldig god start. Så må vi bruke regnereglene for forventning, som vi nå har lært oss tidligere, nemlig disse reglene her. Som sier at når vi har da en forventning av en linjær kombinasjon, så skal E-en bare virke på den stokastiske variabelen der. Du sier at E-en virker da bare på X-en, kan du si. Så det vi kan gjøre da, at den E-en der skal virke der. E-en skal virke,
en ska virke där och en ska virke där. Så det är bara de stora bokstavarna x, y och z som en virker på, kan det sägas. Det är en vanlig språkbruk i den sammanhang här. Så det betyder att vi bara får följande. Först så kommer en dit nu och då får vi detta. Så kommer en på den där och då får vi ta. Och så till slut så slår en på sätten och då får vi detta. Då ser dere att vi egentligen bara har brukt den fjärde och sista regnregeln. Vi kan se att vi också har brukt de andra indirekta, men den fjärde och sista är då väldigt viktig. Och då har vi kommit ett väldigt stort steg vidare. Vi ska komma hit, så hvordan kommer vi det? Kommer vi vidare då? Ja, men vi har e här och e av y och e av z. Jo, då måste vi tänka på att de uttrycka här, de blå uttrycka, de har faktiskt uppgitt i uppgaven, nämligen. För att inte göra uppgaven för stor så har vi e av x var denna, e av y var 125 och e av z var det 180. Så det vi kan göra är att bara ta den 90 här, dit nu. Så tar vi den 125 här på e av y. Och så tar vi den 180 här på e av z här nu. Så då igen är det bara att sätta in störrelser som allerede är uppgitt i uppgaven. Och här var det uppgitt för att göra uppgaven allt för lång och vanskelig. Och då sätter vi in då att den 90 där, det är 90 här. Den 125 här, det är denna som är 125. Den 180 här är e av z som är 180 här. Och då var det här lätt att regna ut för att då blir detta här lik minus 10. Detta här blir då lik 20. Och detta här blir då lik 50. Och då ser dere att vi börjar närma oss det uttrycket vi är på jakt efter här. Och det vi är inte så långt unna, men då ser vi har en 10 där och vi har en 20 där och vi har en 50 där. Åter en gång, jag hoppas att ni ser det. Felles faktor är lik 10. För att här har vi 10. 20 är det samma som 2 gånger 10 och 50 är det samma som 5 gånger 10. Det betyder att 10 och 10 och 10 så kvar den där är en felles faktor. Och det är en fällesfaktorn där, där och där, och då kan vi sätta den utanför och en 10:an utanför där och en 50:an utanför där. Men 5:an överlever här nu och 2:an överlever där. Med andra ord, då får vi efter att ha satt en 10:an där, fällesfaktor utanför, 10:an där och 10:an ut, så man den 5:an överlever, 2:an överlever och den 10:an då är ute och vi önskar behålla då minustecknet här och då ser vi check. Vi är färdiga och kommit fram till det uttrycket vi skulle ha. Så här ser dere att vi har noen få linjer med regning. Vi bruker tidligere resultat og regneregler for å komme fram til vis at uttrykket som oppgaven ba oss om å komme fram til. Så neste. Anta nå at aksjene er uavhengige. Vis at variansen var av till förtjänsten och eventuellt sålt om ett år är att variansen är lik det uttrycket där. Oj, det så komplicerat ut. Men det är detta vi ska visa och för tredje gång så är det en vis att uppgave. Så det betyder att vi ska komma fram till det bokstavformeln där nå, det uttrycket här. Låt oss se på lösningen. Igen så må vi ha resultatet fra oppgave A, der vi skriver ned eksplisitt hva den stokastiske variabelen er, som er en lineær kombinasjon av x, y og z i henhold til denne formelen. Det var oppgave A. Så regner vi ut variansen, og det eneste vi gjør da er rett og slett å sette inn det uttrykket her nå, inn i variansen, som er altså denne karen her. Så vi tar variansen av hele dette matematiske uttrykket. Så igjen da, så ser dere at det er bare å sette et tidligere resultat, i dette tilfellet oppgave A, inn i variansen, og så begynne å bruke regnereglene. Jo, men da tar jeg og skriver ned her de regnereglene vi hadde for varians. Og da ser dere her at vi tar da
og skriver ned variansen her nå, og da ser vi at når vi at den her nå kan vi da sette utenfor, for dette er en konstant. Jo, men det er jo vår konstant her. Den a-en her kan vi sette utenfor, og da blir det a i andre. Bare at vi har ikke bare a, vi har altså Nils ganger a. Men da betyr det at begge to, både Arne og Nils, må kvadreres oppe de andre. Og det er denne regneregelen nummer 3 vi bruker i dette tilfellet. Så er det neste. Da tar vi variansen, skal slå på den der. Og da ser vi også at vi får den prefaktoren her nå, må da kvadreres utenfor, og igjen så er det denne regneregelen vi bruker. Så skal variansen slå på C-en. Jo, men da ser vi at prefaktoren her NC må også kvadreres. Så kan vi si at variansen da må slå på den 100 der nå, men og da får vi dette uttrykket her, men da ser vi at variansen er konstant, så er det lik 0. Og det blir da neste steg. Så skal variansen slå på den 105-en der, minus der nå. Men da ser vi at den variansen til 105, som er konstanttall, det vil også forsvinne. Og til slutt så skal variansen slå på 130 her nå. Og da ser vi at variansen av 130, det er også lik 0. Så dette leddet, alle de tre siste leddene, de forsvinner, det vil si at de er lik 0. Og det eneste det vi står igjen med da, det er disse leddene her nå, som da har slått på de faktiske stokastiske variablene. Så, når vi gjør det, stryk den mot den og den, for de er lik 0. Ikke stryke dem, men de er lik 0. Så står vi igjen med variansen til den der, men det var jo oppgitt til å være 100, så vi setter den inn der. Nei, vi setter den inn den her nå, inn der nå, og den og den og den er lik 0. Så setter vi også inn variansen til y, for den har vi da der. Jo, og den er da 200, setter vi inn der nå. Og så til slutt så setter vi inn variansen til z. Ja, men det er jo den der variansen til Z, og det er den 600. Og så det vi har gjort i tillegg her, for her visker jeg litt mystisk. Det vi har gjort i tillegg, det er at her har vi da N i andre. For N, C i andre er det samme som N i andre, C i andre. Jo, men da har vi N i andre der, vi har N i andre der, og vi har N i andre der. N i andre, N i andre, og N i andre. Jo, men da er det en felles faktor for alle de tre leddene våre. Og derfor så kan vi sette den felles faktoren her, n i andre, ut her. Da ser dere at vi begynner nå å nærme oss det uttrykket her, for dette og dette uttrykket er ikke så veldig langt fra hverandre. Men vi ser at vi har 100 her, og 100, 200 er 2 ganger 100, og 600 er 6 ganger 100, så 100 her nå, og 100 her, og 100 her, er igjen en felles faktor, satt den utenfor, og det er grunnen til en 100 her nå. Og da den toeren der er dit nå, og den sekseren der, det er den nå. Og da ser dere at alle disse felles faktorbetraktningene, bruk av gode eksisterende læresetninger varians, 4 steg med regning, så har vi da kommet frem til nøyaktig den formen som vi blir bedt om i det uttrykket her nå. Og da er vi ferdige. Men oppgaven her den var litt vanskelig, men det var likevel viktig at dere følte med, fordi at her ser vi at vi må bruke de oppgitte størrelsene som var i oppgaven. Det er et veldig vanskelig aspekt med oppgaven her, at vi faktisk skal bruke så mye av den informasjonen som var oppgitt i oppgaven. Og i tillegg, så skal vi bruke da resultatet fra tidligere deloppgaver. I dette tilfellet her, så måtte vi også bruke resultatet fra oppgave A. Så det her, oppgave C, var en litt vanskelig oppgave. Så til slutt. Vi ønsker å minimere risikoen i investeringer, og det er det samme som å minske variansen. Og her ser vi hvordan vi skal tolke varians i forbindelse med økonomi. Jo, klart at aksjespekulanter ønsker å ha minst mulig risiko. Jo, men det betyr minst mulig risiko for tjenesten sin da.
Men det betyr å minimere variansen. Og derfor er varians så viktig. Vi ønsker minst mulig risiko, minst, det vil si minst mulig varians. Så, man kan vise at variansen blir minst mulig dersom 60% investeres i aksje A, 30% i aksje B og 10% i aksje C. Det skal vi bare få oppgitt her, så det er matematikeren som forteller oss det, og bare forteller oss at den fordelingen mellom A, B og C aksjene, er dette her, det er det som gir minst mulig varians. Så det, vi skal bare nå ta det for gitt, oppgitt i oppgaven, og regne ut konsekvensene av det, og svare på følgende spørsmål. Vi har da variansen som vi har gir oppgitt, og som vi har fant i forrige deloppgave, samt at ABC er lik 1, og det ser vi jo. 0,6 pluss 0,9 pluss 0,01 er jo å summeres opp til 1, sånn som det bør og skal. Så, da er spørsmålet. Hva blir fordelingen med antall aksjer på de tre selskapene dersom du ønsker å minimere risikoen til investeringen din? Og her er det en kort og enkel oppgave, men det er vanskelig å forstå oppgaven og hva oppgaven spør om. Og det oppgaven spør om er da at vi skal ta det her for gitt, som dreier seg om det å minimere risikoen for investeringen. Og da vet vi at antall aksjer, fordelingen av antall aksjer da, når vi har 10 000 aksjer, er da for selskap A, som er N ganger A, som er altså 100 000 aksjer, og 60% av dem skal brukes på selskap A, da er det 60 000 aksjer vi kjøper for selskap A. For selskap B, så er det 30% av aksjene, av de 100 000 aksjene, så da er det 30 000. Og for selskap C, så er det da 10% av aksjene, og da er det bare 10 000. Så jo, dette var enkelt. Du kan si at det var bare å gange to tall, og så får vi da 60 000 aksjer, 30 000 aksjer og 10 000 aksjer. Men det vanskelige er å forstå at det var dette oppgaven å spørre om. Og det er det aspektet som vi på en måte blir testet i den oppgaven her, oppgave D. Om vi forstår problemstillingen. Hva er fordelingen av antall aksjer til de tre selskapene dersom vi ønsker å minimere risikoen til investeringen din? Jo, da er fordelingen, og svaret på det, 60 000, 30 000 og 110 000 aksjer. Det er den fordelingen vi må ha mellom de tre selskapene for å minimere risikoen og minimere risikoen til fortjenesten. Så, siste spørsmål. I stedet, la oss maksimere forventninger til fortjenesten. For at, ok, i stedet så minimerte vi risikoen. Nå ønsker vi å maksimere forventet fortjeneste. Så i stedet for å minimere risikoen, så ønsker vi å maksimere forventet fortjeneste. Det blir sikkert større risiko, ja, men greit, vi har i hvert fall et større gevinstpotensial dersom vi maksimerer forventningen. I stedet for å minimere risikoen, variansen, hva slags selskap bør vi investere i da? Ok, igjen så må vi bruke resultat fra tidligere deloppgaver. Hva er den forventet fortjenesten i EAF i dette tilfellet? Det er to altså spørsmål. Det er spørsmål 1 og spørsmål romertall 2, om du vil. Så her er jo en liten aspekt i det øvingen her, at det er to spørsmål. Løsning. Fra oppgave A, så har vi, eller ta på oppgave C, tror jeg det var, da fant vi at E av forventninger, forventningen av fortjenesten er gitt ved dette uttrykket. Dermed så ser vi at det å si at det står 5 foran C-en her nå, så er det største tallet. Hvis vi ønsker størst mulig fortjeneste, så velger vi å investere alt i selskap C, for det gir potensielt 5 ganger. Selskap B gir potensielt 2 ganger, mens selskap A gir potensielt minus 1 ganger, så det har vi en forventet tap på, faktisk, selskap A. Og hvis vi på død og liv ønsker å maksimere fortjenesten uten å tenke på risikoen, greit, da er det bare å velge, sette alt på en hest, og velge bare selskap C, alt på selskap C, ingenting på B, ingenting på Arne. Forventet fortjeneste blir dermed at vi tar da, setter det her nå, 10 ganger N og 5 ganger C, for da blir den C'en der, den er da lik 1.
Så 10-en er der, Nilsen er jo 100.000, 5C, det blir da 5 ganger 1 sånn som dette, altså 5 millioner, det er da det maks forventet fortjeneste, og da betyr det at vi har satset alt på en hest, vi har satset alt på ett selskap, nemlig selskap B, da har vi størst grins per hest, nei, størst forventet fortjeneste, men det er en del risiko forbundet med det. Men det bryr vi oss ikke om akkurat her nå, for vi vil på død og liv maksimere fortjenesten vår, og så får risikoen bare bli det den blir. Oppsummering av varians. Vi har sett på tilfellet med én stokastisk variabel, i motsetning til to stokastiske variabler. Når vi har én stokastisk variabel, så vet vi at variansen til en konstant er null. Konstant er variansen til en stokastisk variabel pluss en konstant, er bare variansen til en stokastisk variabel, så variansen virker bare på x, kan du si, og ikke på a. Det har vi også en intuisjon om hvorfor det er sånn, fordi at variansen til en stokastisk variabel har jo en usikkerhet, men usikkerheten er konstant, er null. Så da bruker vi egentlig resultatet der, her nå, til å bygge opp en intuisjon for hvorfor det blir sånn. Når den her er en konstant som kan flyttes utenfor, da vet vi ut fra definisjonen, for vi har da variansen avviket i kvadrat, hadde vi for definisjonen av varians, og derfor så har vi den kvadrat oppe i de andre der nå. Så ser vi at vi har da variansen til x, er det samme som variansen til minus x, så uansett om vi har variansen til en stokastisk variabel eller minus av den, så er den negativ. Er den det samme? Og det er det at hvis du har minus 1 i andre, og igjen da, så er det i andre fordi at variansen er definert som en e, det er da pluss 1. Så om vi har da en negativ x eller en positiv x, det spiller ikke så stor rolle når vi har varians her nå. Det er samme ting. Så da er vi ferdig her med det som har med en stokastisk variabel å gjøre. Så ser vi på to stokastiske variabler. Da så vi at vi hadde en veldig komplisert formel for lineær kombinasjon av to stokastiske variabler. Altså hvis vi kaller denne for 2D og denne for 1D, så ser vi at da hadde vi at variansen til en lineær kombinasjon av X og Y. Det er da variansen til X alene pluss variansen til Y alene pluss da kovariansen til de to stokastiske variablene. Så denne var en setning som gjelder generelt, den gjelder alltid, den var litt komplisert, vi skal se på den i neste video, men den er da veldig viktig å få med seg. I motsetning til da lillebroren, så er det her storebror, som gjelder på en måte alltid, den gjelder alltid, uansett om x og y er uavhengig eller ikke. Men dersom de er uavhengige, så har vi en lillebrorsetning, som er sånn at dersom x og y er uavhengig, så den her gjelder ikke alltid. Den der røde lillebroren her, den gjelder ikke alltid. Den gjelder bare hvis x og y er uavhengig. Men dersom de er det, så er det variansen den ene pluss variansen til den ene, den andre, og ikke noe x pluss 0 om du vil, for det er ikke noe ekstra ledd da. For det at dersom x og y er uavhengig, så vil den kovariansen være lik 0. Og det er fordi at uavhengighet er et veldig sterkt krav, et sterkere krav enn kovarians. Så er det uavhengig, så er det også kovariansen lik 0. Så da er dette lik 0, og det er viktig å ha seg to setninger der, for dem skal vi faktisk bruke ganske mye.